Ja vel, se det. Skal du bli med å sykle en tur, eller? Ja, kom igjen da, vi kjører noen intervaller. Den grei. Det blir sabla gøy. KCK är från dagen du kom på. Du har sett lite runt om dig om noe annet på din vei. Men det ikke noe tvil, du har blitt en blå profil. Du har funnet deg tilpass, du har funnet ut din plass. Du skal ut på tur, klarer ikke være sur. Du blir møtt av glade smil av en gjeng som bare vil hjelpe deg på vei, hjelpe deg til topps. Bare legg deg inn på hjul, denne gjengen så kul. Kom an da, du må ligge på hjul. Du må ligge nærmere. Ja, men jeg kjører med oks, jeg kjører alt jeg har. For noe tull, kom an da, enda nærmere. Om du velter og blir blå, klarer du nesten ikke stå. Kan du støtte gis fra siden, der ditt lag blir samlet i den. De har sett hva du har gjort, sett din innsats, det stort. Vi sammen på en vei, vi nekter oss i nei. Det ganske enkelt å gi opp med en gang. Ser du bakom skyen, vil du se en soloppgang. Vi å få se
tror jeg vi må ha en kaffestopp. Og bolle! Jeg har så sykt lyst på boller! Åh, du, de har jo alltid halv pris på boller I Konsmo. Det jo bare en liten ekstra sløyfe.